Ja, jeg kan begynne med litt reklame. Altså, tidligere, eller i høst, så ble Frans av Assisi skrifter. Frans av Assisi skrifter ble utgitt på nytt. Så det vi veldig glad for. Så den kan man fortsette i St. Olav. Skal lese litt fra den også. Men som en kort åpning, så kan jeg jo si det at den fransiskanske ordenen, eller den fransiskanske bevegelsen, har siden 1979 hatt et spesielt forhold og et spesielt eierskap til miljøspørsmålet, til økologiske spørsmål, rett og slett fordi Frans av Assisi i det året ble gjort til skytshelgen for alle som befatter seg med disse spørsmålene. For han ble skytshelgen for hele, på en måte, for økologien da, rett og slett, og for miljøbevegelsen i kirken. Så sånn sett så har vi et eierskap til saken, og alle som har med Frans å gjøre må nødvendigvis også befatte seg med disse spørsmålene også. Og jeg kan også nevne at ordenen som helhet har satt det på en måte på dagsorden, på agendaen, oppe i systemet. Og vi har en egen avdeling som dreier seg ikke bare om skaperverket og om på en måte omsorgen for skaperverket, men også med rettferdighetsspørsmål i samfunnet og fredsspørsmålet. Disse tingene henger også sammen. Og også hver ordensprovins på lavere nivå må ha en egen slags koordinator som skal ta seg av disse tingene da. Så den bevisstheten har vært lenge i ordenen, og mange år før denne velkjente encyklikeren fra Pave Frans kom for et par år siden, Laudato Si. Det er jo med encyklikere sånn at de vekker veldig stor interesse når de kommer, og så dabber kanskje interessen litt av underveis. Nå vet jeg at det er et prosjekt på gang, et samarbeid mellom bispedømme og Caritas og menighetene, hvor nettopp miljøspørsmålet skal settes på dagsordenen i den katolske kirke, og det skal lages et konkret program for dette også, etter hvert. Så det er på vei i Norge. Men et nøkkelord i denne encyklikaen, det er helhetlig økologi. Altså det å tenke helhetlig om miljøspørsmålet. Og i dette så er det to andre begreper som er veldig viktige. Og det er økologisk spiritualitet, men også økologisk omvendelse. Og det er på en måte dette siste temaet som jeg vil ta for meg i dag. Da. Og tanken er å gi noen fransiskanske perspektiver på hva det egentlig vil si å omvende seg økologisk. For det blir jo fort kanskje til at man tenker veldig praktisk rundt det, men hvis vi skal få til en helhet i økologi, en økologisk spiritualitet, så må vi trenge litt dypere enn det å begynne å knaske på økologiske gulrøtter. Det er ikke der vi starter da. Og bare for å sette det litt inn i en sammenheng som er nær oss, det er jo liturgien. Om noen uker så skal vi møtes påskenatt og synge påskelovsangen som diakonen eller presten eller kantoren synger. Og da hører vi følgende ord. I denne hellige natt rekker jeg deg vår lovprisningskveldsoffer i denne brennende kjerte som de strevsomme bier har virket og som din hellige kirke høytidlig frembærer ved dine tjenere sender. Så vi kan jo spørre oss selv, hvis biene forsvinner, hva skal vi da synge? Da mister liturgien noe, og
troen vår mister noe. Og vi trenger ikke gå så langt, men hver, så langt på en måte frem i tid, men hver eneste messe, og i messen for en times tid siden også, bar vi frem offergaver, og bar om Guds velsignelse over det som en frukt av jorden og av menneskers arbeid. Hvis mennesket slutter å arbeide med jorden, så blir det tomme ord. Litt trist å skulle be den samme bønnen og si en frukt av genmanipulering og maskiners produksjon. Det blir litt trist det hele. Så hele poenget her å vise at økologi og hele tanken rundt dette, det gjennomsyrer kirkens liv og lære, både liturgien, og trosbekjennelsen, moralteologien og bønnelivet. Så kirken trenger en helhetlig økologi som ikke bare ser på de praktiske spørsmålene, men også trenger dypere og ser det i sammenheng med hele livet, med vårt åndelige liv også. Og derfor trenger vi også å omvende oss økologisk, og det er disse noen perspektiver på det som jeg vil gi. Først så vil jeg si noe om selve begrepet økologisk omvendelse, for det har også sin historie. Vi kan kanskje feilaktig anta at det stammer fra encyklikeren Laudato Si, men det kommer egentlig, jeg tror Pave Johannes Paul den andre var den første som brukte det i 2001 i en onsdagsaudiens. Da brukte han helt konkret dette begrepet økologisk omvendelse. Og selvfølgelig har man på en måte tenkt de samme tankene tidligere også. I 1990 var det vel, så handlet budskapet på verdensdagen for fred fra Pave Johannes Paul også om miljøspørsmålet, hvor også dette elementet med omvendelse også var en viktig del. Så det er ikke noe nytt. Pave Frans er faktisk veldig god til å bare gjenta det som andre har sagt før han. Men også for å sette det i en litt større kontekst, så kan vi se på hva den apostoliske formaningen Evangelii Gaudium sier, det er også Pave Frans, men der bruker han ord omvendelse i flere anledninger, og knytter det til forskjellige deler av kirkens liv. Han skriver blant annet om omvendelse av misjonen, en omvendelse av sjelesorgen, og til og med en omvendelse av pavedømme. Og på en måte utvider vi perspektivet enda litt til, så går du egentlig helt tilbake til det andre Vatikankonsil, som snakker om at en essensiell del av det å være trofast mot Kristus, det er en stadig fornyelse i kirken, en stadig omvendelse. Jeg skal ikke bruke ordet reformasjon, men omvendelse. Så det er i disse perspektivene, altså i denne sammenhengen her, vi må se ordet økologisk omvendelse også. At kirken, sammen med hele menneskeheten egentlig, hele tiden står overfor nye utfordringer. Og hvis vi skal ta tak i de utfordringene, så må vi begynne med oss selv, med en omvendelse. Og det gjelder også miljøspørsmålet. Og så må det kanskje legges vekt på et annet viktig poeng også, at uansett hvordan vi kan tolke altså omvendelse ut ifra eller inn i sosiale, kulturelle, kirkelige eller økologiske utfordringer, så kommer vi ikke bort fra at enhver omvendelse i bunn og grunn henter sitt grunnleggende innhold fra Bibelen og særlig fra det Nye Testamentet. Omvendelse er først og fremst en vesentlig del av Jesu kall til omvendelse fra synden og det onde, for å komme tilbake til Gud, til det gode, til frelsen og til evig liv. Så når kirken på så mange forskjellige måter og i så mange forskjellige sammenhenger kaller til omvendelse, så er det egentlig bare det at
at kirken gjentar og ja, det som Jesus sa, vend om og tro på evangeliet, det som vi hørte også i begynnelsen av fastetiden. Omvend dere og tro på evangeliet. Og det vi er kalt til å omvende oss til, forblir jo alltid det samme. Til Gud, til evangeliet, til Jesus Kristus. Men det vi omvender oss fra, det vil jo avhenge av hvilken situasjon vi er i, hva den synden er, men det vil alltid være noe ondt vi omvender oss fra. Og økologisk omvendelse betyr i så fall at vi omvender oss fra det moralske onde som påvirker vårt felles hjem. Oikos, det er hjemmet vårt, det er det det handler om økologi, om, vårt, om Guds skaperverk, som det hjemme som vi deler med alle andre skapninger. Og vi omvender oss fra det som påvirker dette skaperverket negativt, og på den måten rett og slett motsetter seg Guds bud med tanke på menneskets kall i denne verden, å være på en måte ha omsorg for skaperverket. Og så må vi kanskje også huske på det at selv om synden og det onde kan ha et sosialt preg, det kan være strukturelt og så videre, så handler det i bunn og grunn om noe personlig. Synden kan ikke på en måte vaskes ut i, på en måte, i et slags felles ansvar. Det er alltid jeg som bærer skylden for synd. Det konkrete mennesket. Så derfor må en økologisk omvendelse ikke være at nå skal vi gjøre noe, men det begynner alltid med meg, med meg selv. Det krever et personlig ansvar, en personlig omvendelse. Så økologisk omvendelse, foruten å være på en måte grunnfestet i evangeliet, så må det også være personlig. Og paven oppfordrer dessuten da til en helhetlig økologi, og der må også den økologiske omvendelsen være preget av det, være helhetlig. Og det er i denne sammenhengen at hellige Frans av Assisi blir trukket frem som et eksempel til etterfølgelse. Nettopp på en som ikke bare omvender seg økologisk på en måte, men omvender seg helhetlig. Alt blir snudd i måten han oppfatter seg selv og Gud og skaper verket på. Så Frans blir trukket frem som det fremste eksempelet på en som har et godt forhold til skaperverket, en sunn relasjon til hele skaperverket, som et resultat av en helhetlig, personlig og evangelisk omvendelse. Så vi må egentlig, for å forstå pavens budskap i encyklikaen, for å forstå hva det dreier seg om, så trenger vi også å bli opplyste om Frans av Assisis liv, om måten han omvendte seg på. Og da er det kanskje fint om vi med en gang legger merke til at Frans sjelden bruker ordet omvendelse selv. Han snakker om et annet ord, å gjøre bot, å leve i bot. Et ord som vi kanskje ikke er så vant til lenger i dag. Men da handler det ikke på en måte om et konkret øyeblikk som en omvendelse ofte kan handle om, men det handler om at hele livet blir forandret. Også det som Frans da legger vekt på, er at det først og fremst er Guds inngripen i menneskets liv som fører til denne omvendelsen og til et liv i bot, altså i kontinuerlig omvendelse til Gud. Og vi får et sterkt inntrykk av hvordan Frans oppfatter nettopp boten i hans testamente, det skal
benytte denne her, og benytte anledningen til å lese fra Frans av Assisis skrifter. Han skriver følgende: «Slik ga Herren meg, broder Frans, å begynne å gjøre bot. Da jeg var i synden, var det bittert for meg å se spedalske. Og Herren selv førte meg inn blant dem, og jeg gjorde barmhjertighetsgjerninger mot dem. Og da jeg gikk bort fra dem, ble det som før hadde vært bittert for meg, vendt til sødme for legeme og sjel. Og deretter ble jeg ikke lenge værende i verden, men forlot den. Slik ga Herren meg å begynne å gjøre bot.» Og da er det ikke snakk om bare det å omvende seg på et gitt tidspunkt i livet, men det, boten omfatter hele livet, alle deler av livet, til den grad at Frans forlot verden. Å leve i bot er med andre ord livet til den som har opplevd en metanoia, en omvendelse, en omkalfatring av hele livet, fordi Gud har grepet inn. Og det er et viktig poeng. Det som vi kanskje kan huske på er at også det at Frans var åpen for at Gud skulle gripe inn. Det var ikke sånn at han satt passivt og ventet på at noe skulle skje, men han var aktiv og søkte Gud. Han gjorde det i flere år, søkte han Gud. Han visste ikke hva han skulle gjøre med livet sitt. Men han gikk på en måte dypere og dypere inn i en relasjon med Gud gjennom bønn. Helt til han på en måte forstod at han skulle følge etter Kristus i fattigdom og i ydmykhet. Men her har vi altså å gjøre med en helhetlig og en personlig omvendelse. Og det som er karakteristisk for opplevelsen her, det er at en dyp verdiomstilling, eller en omprioritering av verdier i livet. Og en av de mest konkrete uttrykkene i Frans liv var det at han forlot sin familie, sine foreldre, og ikke bare det, han forkastet også arven etter sin rike far, handelsmann, og velger da et liv i fattigdom og ydmykhet. Så han forkastet altså det systemet med materielle verdier som fantes til fordel for et system eller for åndelige verdier, rett og slett. I tillegg så forkastet han også et intrikate systemet av, altså fidalsystemet, med adelighet, som han på et tidspunkt i livet også ønsket, at han ønsket å bli ridder. Og det fellesskapet som han grunnla etter hvert, hvor brødre kom til, der ble enhver, uansett hvor de kom fra, om de kom fra adelige familier, eller de kom fra fattige kår, enhver ble betraktet som Guds gave, og som en bror. Og siden ble denne ordenen, vår orden, kalt mindrebrødrenes orden. Vi kalles vanligvis fransiskanere, men det offisielle navnet er mindrebrødrenes orden. Og et av de dyptgripende motivene for dette var helt sikkert møte med de spedalske og identifiseringen med dem. Som vi hørte var det Gud som hadde ledet Frans inn blant dem, slik at han kunne gjøre barmhjertighetsgjerning mot dem. Og fra det øyeblikket, ble det som før hadde vært bittert, vendt til sødme for legeme og sjel. Og det avgjørende her er at han opplever Gud og Guds nærvær i alle ting. Det er denne sødmen som han snakker om. Det er den nærheten til Gud som han føler gjennom alle ting. Det er menneskets sødme. Den kjærligheten som strømmer fra Gud gjennom alle skapninger. Og det er på en måte roten til det fransiskanske liv i bot. Det er også på en måte det som er roten til omvendelsens imperativ, møte med Gud.
opplevelsen av nærhet, av Guds nærhet i møte med verden omkring oss, den skjer først og fremst i menneskelige relasjoner, kanskje særlig i møte med fattige og forlatte. Det er et paradoks på en måte i kristendommen, at det er nettopp i de fattige og forlatte vi kan møte Gud, ikke nødvendigvis de som vi sitter ved siden av i kirkebenken. Men denne erfaringen av Guds nærhet i andre mennesker, som Frans opplevde i Spedalske, den er også overførbar til alle levende ting, og egentlig til hele skaperverket, også til det livløse. Så omvendelse betyr også en omvendelse til det sant menneskelige, og til det gode, det sanne og det vakre i hele skaperverket. Og dette kommer til uttrykk da mot slutten av Frans liv i det som kalles skapningenes lovsang, i solsangen, som det rett og slett blir en dialog mellom menneske og skaperverket, hvor menneske inviterer hele skaperverket, broder sol og søster måne, til å lovprise Gud sammen med det. Og det er i denne dialogen Frans av Assisi kaller alle skapte ting for brødre og søstre. Så allerede i det som jeg har sagt til nå, så ser vi konturene av det Pave Frans og Johannes Paul den andre kaller økologisk omvendelse. Det er en helhetlig, personlig omvendelse, der opplevelsen eller erfaringen av Guds godhet og sødme havner på første plan. En omvendelse som er innrettet mot et sunt forhold til skaperverket, og som gjør at vi kan nærme våre medskapninger, andre skapninger, som brødre og søstre. Så selv om dette begrepet da, økologisk omvendelse, er et relativt nytt begrep, så ser vi at det står på et solid bibelsk grunnlag, teologisk grunnlag, og det er ikke minst fransiskansk grunnlag, med da Frans av Assisi som det fremste eksempel. Vi skal ikke bare se bakover, vi skal også se fremover. Vi må tenke litt over hva det betyr rent konkret og praktisk. Kanskje ikke helt der hvor vi begynner å spare vann og sånt, det kommer også. Men vi må tenke på hva det vil si å omvende seg økologisk her og nå. Å legge et kristent fundament på en mer miljøbevisst livsstil. Og jeg vil påpeke det at det er viktig at vi får et kristent fundament som ikke på en måte bare er på overflaten av saken, av miljøspørsmålet, men trenger dypere og inn i troen vår, og i praktiseringen av troen. Fordi vi ser at mange miljøbevegelser, om enn gode og aktive på mange områder, så mangler de ofte et fundament, et grunnlag, som gjør at de ofte gir etter for enkle løsninger når det kommer til de virkelig vanskelige spørsmålene. Senest for en måned siden, så var det en artikkel eller en utdannelse, en kronikk, et eller annet, et innlegg, fra Grønn Ungdom, som handlet om eutanasi, om dødshjelp. Og vi tenker jo, hvis en av våre ungdommer eller barn kommer og sier jeg vil melde meg inn i Grønn Ungdom, så tenker vi jo selvfølgelig flott, kjempebra med en gang. Men hva er det ideologiske grunnlaget her? Hva er det du bygger på? Og vi er nødt til å være bevisst på at hvis vi skal være miljøbevisste, hvis vi skal være ha en økologisk livsstil, så må vi bygge på det som er sant kristent, slik at vi ikke går oss vill senere. Ofte så blir det også slik at man, fordi at man ikke klarer å feste på en måte det feste det i et kristent livssyn, så tyr man gjerne til andre typer åndelighet,
hvor på en måte buddhisme og hinduisme og andre, animisme og andre typer religioner kommer inn og kanskje til og med tar overhånd, slik at det kristne budskapet kommer i bakgrunnen. Men så har da den fransiskanske ordenen en hel del å si da konkret om hva det betyr å omvende seg helhetlig, personlig, økologisk, og bygge en økologisk spiritualitet i vår egne liv og i kirken, noe som på en måte kan danne grunnlaget for å praktisere en mer miljøbevisst livsstil i hverdagen. Paven setter noen konkrete ord på hva som på en måte preger en slik holdning, økologisk spiritualitet. Og det er dyder som takknemlighet, nøkternhet og måtehold. Jeg tenker av og til som så at det er ikke en sjans i havet for at vi skal klare å få hele verden opp på norsk levestandard. Det er vi som er nødt til å senke vår standard og tilpasse oss. For verden er ikke bygget på den standarden som vi, og det forbruket som vi har. Så derfor disse nøkkeldydene, takknemlighet, nøkternhet, måtehold. Det handler ikke om det å på en måte opparbeide en slags form for asketisk liv, eller åndelig stamina som handler om at det gjør det eller det, som gjør at vi klarer oss med mindre materielle goder. Det handler først og fremst om dyd, men dyd er jo noe godt, det er en fasthet i det gode, og det er en, vi kan si også en særlig nåde til å glede seg og nøye seg over det som er lite. Som vi hørte i den første salmen, så kan vi oppdage Guds kraft og storhet i selv de minste ting. Og her blir jo på en måte den fransiskanske noten veldig tydelig. Det var ikke bare det at Frans kalte ordenen for mindre brødre, for mindre brødrens orden, men pekte virkelig på fattigdom og enkelhet som grunnleggende elementer i det fransiskanske liv. Jeg skal bare lese et kort utdrag til. Han skriver om begynnelsen på ordenen. Og de som kom for å ta imot dette livet, ga alt de eide til de fattige. Og de hadde nok med en drakt som var lappet inni og utenpå, med belte og bukser. Og vi ville ikke ha mer. Så det er altså snakk om en indre holdning. Dette er ikke en drømmende åndelighet. Dette her er teologisk betong, hvis man kan si det slik, armeringsjern. Og det er fordi at det var slik Gud selv valgte å komme til jorden på, som et lite barn. Det var slik han valgte å møte mennesket, ved det å bli fattig og liten for oss, og gjøre seg selv ydmyk og lydig, helt til døden på korset. Så hvordan skal vi måtte konkretisere denne oppfordringen om til økologisk omvendelse, slik at vårt åndelige liv, ja, hele vårt liv, blir preget av en helhetlig økologi? Og her er den på en måte fransiskanske ordenens forslag, er at vi har fire innfallsvinkler, eller aspekter, eller innfallsvinkler på det hvordan vi skal omvende oss økologisk. Tre av de er på en måte mer sånne allmenne, altså gjennom, altså bibelsk, det er en innfallsvinkel, en kirkelig innfallsvinkel som fellesskap, og også en vitenskapelig innfallsvinkel, og så kommer det fjerde, som er den fransiskanske spesifikke.
fransiskansk innfallsvinkel. Det første aspektet, eller den første innfallsvinkelen, som handler om Bibelen, handler jo rett og slett om det at Bibelen er full av skapelsesberetninger og salmer og lovsanger til skaperen, som vi hørte i salme 104. Det er full av skapelsesteologi, og det er alltid det som er grunnlaget for å omvende seg økologisk og gå tilbake igjen til Bibelen. Hva er det egentlige budskapet? Og der må vi også, det er også noe av det pave Frans kaller oss til, å omvende oss i måten vi tolker Bibelen på, og leser disse tekstene på. Pave Frans sier i Laudato Si et helt konkret eksempel på hvordan dette med å råde over skapningene har blitt tolket feil, ofte i den kristne sammenheng. At det handler om å ta vare på, at det er en omsorg for skaperverket som Gud kaller oss til. Og de måtte bibelske og teologiske sannhetene kaller oss da til å ta vare på et felles hjem. Det er det økologien handler om. Det at Gud er altets skaper, at Gud gir skaperverket immanente mål, sine egne mål, og dermed også delegerer sin styringsmakt til skapninger. Skaperverket er et kosmos, det er en ordnet verden. Skapningen er gode, de er grunnleggende gode fordi at de er villet av Gud. Og jorden er et felles hjem for mange skapninger. Hvem vet, universet rommer kanskje flere levende vesener enn det vi er i stand til å se på jorden. Så mennesket er kalt til å ha omsorg for å ta vare på skaperverket, og det er det grunnleggende bibelske budskapet. Og det som også er interessant, fordi at det som ofte blir påpekt, er at den gamle økologien eller miljøbevisstheten var preget av at mennesket stod i sentrum. Men hvis vi ser til Bibelen, så er det jo heller ikke mennesket som står i sentrum. Det er Gud-menneske. Jesus Kristus, han er alfa og omega. Han er begynnelsen og sluttet. Det er det evige ordet som blir kjød, som er i sentrum av skaperverket. Det er en veldig sterk aksang også i den fransiskanske på en måte tanken, at Kristus ville uansett komme til verden, selv om mennesket ikke hadde syndet. Det er kanskje kontroversielt i noen miljøer, men det er i hvert fall ikke motsagt av kirken inntil nå. Men det viser også at det er Kristus som er i sentrum av skaperverket, Gud-menneske. Det kirkelige aspektet, eller tilnærmingen, viser at vi må erfare den helhetlige økologien som et fellesskap. Både personlig, men også i fellesskap som kirke. Og det ligger i Bibelens budskap og springer ut av kirkens natur. Kirken er med det andre Vatikankonsils ord som et sakrament i verden. Det er et særlig tegn på menneskets forhold til Gud, og også et tegn på hele menneskehetens grunnleggende enhet og fellesskap. Og derfor er kirken som helhet forpliktet for omsorgen for vårt felles hjem, for jorden. Og kirkens sakramentale preg er jo aller mest synlig når vi er sammen. Ja, kirkens fellesskap og kirkens sakramentale preg er aller mest synlig når vi samler oss rundt nattverdsbordet, hvor vi møter vår Herre. I den hellige liturgi erfarer kirke det mysterium at Gud er til stede blant sine skapninger.
Og jeg nevnte særlig offertoriet i stad, så jeg trenger ikke å gå mer inn på det. Men det viser oss at i midten av kirken så er Kristus som er til stede blant sine skapninger, og det er også det vi samler oss om i liturgien. Også før jeg skal komme da til den siste innfallsvinkelen, til den fransiskanske, spesifikt fransiskanske innfallsvinkelen, så vil jeg bare si kort noe om dette vitenskapelige aspektet, at også her nå trengs det en omvendelse, en økologisk omvendelse, for å få til en helhetlig økologi. Vitenskapen hjelper oss til å forstå verden, den hjelper oss å forstå universet, den hjelper oss til å forstå tingenes vesen, hva de er, hva de består av. Dette igjen kan hjelpe oss til å bli mer bevisste på Guds annerledeshet, hans transcendens i forhold til sitt skaperverk. Og forskning og vitenskap bidrar også til å øke vår bevissthet rundt menneskets ansvar, og selvfølgelig også da betydning i menneskehetens historie. Men problemet her er at en helhetlig økologi, det strekker seg forbi det rent vitenskapelige, det rent forskningsmessige. Det strekker seg utover det rent akademiske språk. Så her er utfordringen til hele den vitenskapelige verden er å skape broer inn mot etikk, inn mot teologi, inn mot filosofi, og skape plattformer for dialog, slik at man kan, også litteratur og poesi og humanistiske fag, på en måte, alt det som har mer med ånden å gjøre, menneskets ånd, fordi at vi trenger på en måte et mer helhetlig perspektiv på hva verden er og hvem vi mennesker. Så da har vi nevnt det, på en måte, den bibelske innfallsvinkelen på økologisk omvendelse, den kirkelige og den vitenskapelige. Men så er det også noe da som er spesifikt fransiskansk, og det dreier seg rett og slett om en dypere forståelse av hvem Frans var, hvordan hans liv var, og det igjen da gir en dypere forståelse av hva det egentlig innebærer å omvende seg økologisk. Frans er ikke bare økologiens vernehelgen på grunn av det forholdet han hadde til skaperverket, men han gir også en inspirasjon, en konkret inspirasjon til hvordan vi kan omvende oss økologisk og ha en økologisk spiritualitet i vår hverdag. Og her er det rett og slett noen elementer som kanskje til og med kan kalle prinsipper for økologisk omvendelse. Disse er det fem av, kanskje kan utvide det også, men det første er det å ha et kontemplativt blikk på skaperverket, på verden. Det andre er å betrakte hele verden som en gave. Det tredje er å betrakte hele skaperverket som et fellesskap, eller til og med som et brorskap. Det fjerde aspektet, eller det fjerde prinsippet, er dette prinsippet om ydmykhet og lidenhet, det som også ligger i den fransiskanske ordens navn, mindrebrødrene. Og det siste er det rett og slett en oppsummering av alle sammen, det er respekt og aktelse. Og prinsippet om kontemplasjon handler spesifikt om å ha et kontemplativt blikk på verden, slik det også blir synlig i Frans av Assisis liv, og som også da blir uttrykt på en særlig måte i skapningenes lovsang. Det som er spesielt med skapningenes lovsang, denne solsangen, er at den gir nettopp dette kontemplative blikket
for verden. Ikke bare på den måten at på en måte, måte inspirerer til undring rundt skaperverket, men som noen har sagt, den vekker også en inspirasjon i mennesket. At mennesket blir inspirert til faktisk å ta initiativ selv og være kreativ selv. Men vi skal synge den også til slutt i dag, så da får vi med oss teksten. Men det er et eller annet i den teksten, som i den bønnen, som bare løfter oss opp, som gjør at vi får lyst til å gå ut og gjøre et eller annet. Og dette kontemplative blikket på skaperverket, det leder oss egentlig videre til det neste. Det å betrakte alt som en gave. Helt mot slutten av sitt liv, så skrev Frans et testamente, og der var oppfattet han alt som en gave. Brødrene var en gave, prestene var en gave, kirken han var i var en gave. Hele skaperverket ble en gave. Og det er det som det kontemplative blikket gjør. Det er ikke det at vi vil ha det, at vi vil ta det i eie, at det skal bli vårt. Men vi betrakter det nettopp, det blir gitt oss. Det er en gave. Det er det som på en måte er resultatet av dette kontemplative blikket. Gud er rett og slett en gode giver. Den som deler med mennesket. Og dette kommer da til uttrykk også gjennom skapningene. Når Frans skriver om Bola Sol og Søster Måne, så skriver han om det de deler med oss, på hvilken måte det er en gave. At solen gir lys om dagen, at månen gir lys om natten, at vannet det er klart og rent, at det renser, at det gjør rent. At vind, provind, han gir oss all slags vær, også regn, det trenger vi. Og det neste prinsippet igjen da, det springer på en måte naturlig ut av det at alt er en gave. Det blir også et fellesskap mellom skapningene. Det at, og til og med nesten som en familie, for Frans kaller alle skapningene for brødre og søstre. Og det er Herren, solen, og det er moder jord. Så det blir en familie. Og i forhold til andre mennesker, så handler det ikke heller lenger bare om skapelseslære, men dette får feste dypt i kristologien. Fordi Kristus ble min bror, han blir alle menneskers bror, så blir alle mennesker mine brødre og søstre der. Så derfor vil jeg enda et aspekt ved det. Og et nøkkelpunkt i den økologiske omvendelsen er det som i den kirkens sosiale lære kalles valget om å stå på de fattige side. Det var det valget Frans tok da han selv valgte fattigdom og ydmykhet som sin vei i livet etter møte med de spedalske. Så dette er en første prioritet i den økologiske omvendelsen, nettopp valget om å stå på de fattiges side. Og videre så fordrer dette en konkret tilnærming til verden, til naturen og til det levemiljøet som vi deler med andre skapninger. Og det fransiskanske forslag er å innta en holdning som er preget av ydmykhet, av litenhet. Og Frans setter faktisk ord på det også, at vi skal være lydige mot alle skapninger. Det høres ganske brutalt ut, men han skriver: «Den hellige lydighet beseirer all legemlig og kjødelig vilje, og har undertrykket legeme i lydighet mot ånden og i lydighet mot nesten. Den gjør mennesket underkastet og undergitt alle mennesker som er i verden, og ikke bare menneskene, men også alle tamme og ville dyr, så de kan gjøre med det hva de vil, så mye de får tillatelse til ovenfra av Herren.»
Og alle disse prinsippene da oppsummeres til slutt i rett og slett i en helhetlig respekt og omsorg for enhver skapning, for Guds skyld, for skaperens skyld. Det er ikke bare mer miljøbevissthet. Det er et helt nytt tenkesett, en ny måte å se verden på, en ny indre og mer inderlig holdning til hele skaperverket, nettopp takket være dette universelle, hva skal vi si, fellesskapet, ordskapet, og dette kallet til å være underkastet hele skapningen. Så ja, vi trenger økologisk omvendelse. Og bare for å sette ord på det med en gang til da, det den fransiskanske spiritualiteten kan bidra med inn mot det, er nettopp disse fem prinsippene. Se verden med et kontemplativt blikk, og se alt som Guds gave, oppdage det universelle brorskap, leve i lydighet til alle skapninger, og akte og respektere alle skapninger for Guds skyld. For de er alle sammen med oss, Guds skapninger.